Hallo, hallo, mitt navn Toby, og nå jeg veldig nærme kamera. Jeg i dag i Frognerparken sammen med Kasper, og vi skal spille Pokémon Go. Ikke det sant, Kasper? Det nice, det nice. Og for dere som så på videoen som var i går, så møtte vi jo de her. Hello. Og de sitter jo fortsatt der fordi jeg filmer alt en gang, ja. Ikke sant? Så hva har dere fått på nå da? Du fortalte at du fikk jo to sånne... Jeg fikk to Dragonites i min egen seng. Oi. Du kan ikke se skjermen så godt der, men hva er det? Poliwag? Poliwrath. Ok, og du fikk? Jeg fikk to Dragonites i min egen seng. Ser du her? To Dragonites i sin egen seng. Den ene er jo i 2232, så den er bra den. Og den andre er litt, det er lillebroren, så det er jo 849, så det er nice. Og som Tobi sa, det blir jo Pokémon-jakt. Ja, det blir det. Så da får vi se hva vi finner. Ok, vi har kommet til Frognerparken. De skal være med oss. Du heter, hvor mye, hva heter du igjen? William. William og Magnus. Magnus. Så Magnus skal nå vise ruten sin. Så du får egentlig bare vise vei da. Da går vi. Forhåpentligvis så får vi noen Charmanders. Forhåpentligvis. Nå skal vi sjekke om min gode kameramann, som er nå Tobby. Nå er det to Jinx her som spawner opp, og vi kan ta en Jinx på veien, hvis jeg klarer å huske det. Og skal vi se, oi, den var jo 1100, nei. Den var høy altså. Den var bare 119 da. 119, jeg bomma jo. Vi går til venstre. Vi går til venstre, da går vi til venstre. Nå er det deilig å få litt guide her, fordi jeg har min rute, som er det motsatte vei, ikke sant? Og forhåpentligvis så finner jeg veldig mye av det jeg skal finne. Jeg fikk ikke den jinxen her, jeg gidder ikke ta den egentlig, fordi jeg bruker veldig mye pokeballer. Og for dere som vet, så er jeg ikke så veldig flink til å kaste. I hvert fall ikke skruballer, for det er en ganske lenge siden at jeg har gjort det. Så skal vi ta og move dette bildet her litt opp, sånn at dere ikke bare ser en smiley, eller hva det heter. Så hva er det man pleier å finne på denne ruten her? Charmanders og mye Drowsy. Ok, Drowsy vil jeg ikke ha. Jeg vil ha Charmander. Jeg ser det er en Kingler her. Og det er spawner, ikke spawner opp, men det kom opp på lista en Charmander. Og så klart Drowsy. Og du bruker sånn der, ja. Jeg har to sånne Pokéfinders. Vi bruker noe ikke jeg bruker. Jeg nevner ikke hva det er, men det er, ja. Han bruker det. Ok, det er han der William som bruker den. Da fikk vi et egg. Jeg regner med at det er to kilometer egg. Skal vi se. Nei, det var sannsynligvis en 5 kilometer egg. Og der kom en syklist. Så runden består alltid av å ta ned gymmen som er her. Ok, nå skal vi tydeligvis ta ned en gym. Åh, det blir Poliwrath. Jeg driver og prøver å fange, som du ser, en Gastly. Den er i kommet på ved 10, så det er ikke så veldig mye det. Jeg fikk den, det er de ekstra Stardust, og 3 nye Candy. Og 110 XP, og det klager jeg ikke. Så må vi transfere, for det er viktig. Da har vi kommet et hakk nærmere gule gymmet. Og den skal vi ta. Den skal vi ta og eie, rett og slett, fordi han som er min guide i dag, han har ganske sterk Pokémon. Så dette her kommer gå bra. Vi kan sette oss der. Vi setter oss på den siden der, vi. Så, vi er ved gymmen, og ja, vi ser hva vi får tak i her. Det er en Electabuzz, det er en Poliwrath, det er en... Ja, det var det. Så, jeg kjører på fullt opp her, skal vi se. Så jeg skal bytte den her ut med en Arcane og en Snorlax. Ja. Sånn, da har jeg begynt. Skal vi se her hva vi får til her. Nei, jeg brukte en dårlig program min. Klarer vi å få ned den her veldig lett? Det burde vel gå relativt greit. Oi, fikk du en Pikachu? Mm, i 2-kilometring. Det er nice. Ok, vi klarer en gang til her, fordi vi skal ta og fange den. Altså, fange og fange. Vi skal ta over. Vi bare kjører rett på med en gang. Nå bruker vi litt mindre kommet på Pokémon. Jeg har hørt at hvis du lavere bruker, så får du mer XP på gymmen, har jeg hørt. Om det stemmer, det vet jeg ikke. Da er gymmen i hvert fall tatt over, og det var et godt tips. Det visste ikke jeg om selv før at noen kommenterte det i kommentarfelten til meg. Skal jeg prøve å heale opp ting og tang så fort som mulig før noen Insta legger på, fordi det er garantert. Det har allerede skjedd. Ja, det har allerede skjedd, ja.
Det er helt normalt at det er komplikasjoner Insta lagt på. Det er nå en Pikachu, så er det en Charizard, en drage, og så er det en Vaporeon. Skal vi bare gå videre da? Da går vi videre, egentlig greit. Ok, vi har tatt over gymmen, som da ble tatt over av hvilken team var det. Den er blå fortsatt, så det er ikke blå til å få det. Ja, men de bare tok noen leveln. Vi kommer til å klare det. Så, nå på Nerva er du en Sandshrew og en Charmander. Jeg tar gjerne begge. Jeg tar ikke Drowsy da. Jeg gir ikke ta Drowsy, fordi Drowsy er fullt av rundt omkring i Oslo. Så... La oss egentlig bare gå, og så ser jeg hvor langt jeg går. Kanskje jeg klipper, kanskje jeg ikke klipper. Det finner jeg ut. Men, der kom det en Charmander da. Ja, ja det spawner opp en... Eller, der kommer den opp, jeg vet du. Se her du. Da får den bli sikkert 600. Og 375. Ja, 375 var den her på. Så jeg fikk en av de lave, men det funker for min del, fordi jeg skal ha XP. Og jeg fanger den ikke på første forsøk, noe som er litt kjedelig. Prøv en skruball til. Forhåpentligvis så går det bedre nå. Jeg ser at vi har filmet nå cirka 10 minutter. Så det vil si at den har blitt kuttet ned da, for det er veldig mye som blir klippet vekk og mye kjedelige ting. Jeg fikk den. 110 XP, 3 candy og fikk en ny ekstra candy der. Vi skal bare gå og se hva som er inne i den gymmen her, for den er blå. Vaporeon. Er ikke det her samme? Det er to forskjellige steder, ja. Men det er mye XP for å få den opp til neste level. Jeg vet det. Som jeg snakket i sted, det med at han sier at det skal komme en oppdatering hvilket folk har Insta ligger på. Det synes jeg er bra, fordi jeg har fightet med gym som var i level 10, eller noe sånt. 8 eller 10, tror jeg var. Og jeg brukte så lang tid til å da legge ned den, Skal jeg være sånn tilbake? Da installerer vi på. Bam! Nå fikk de igjen. Så, det er som jeg sier, det er litt kjedelig. Du bruker 15 minutter for å fighte en gym, og så kommer det en gul en da, for eksempel. Og tar den over da. Jeg gikk jo inn på shoppen her, fordi nå har jeg jo lagt inn en Pokémon. Så det vil si jeg får 500 Stardust og 10 Pikachu-coin, som jeg kaller det nå, for det er jo bilag Pikachu da. Jeg er litt usikker hvordan synkingen blir nå, fordi jeg bruker nå et annet program, det programmet jeg normalt bruker, som da skal være litt bedre i synking, fordi den videoen som kom ut for noen dager siden, den var, jeg tror det var to eller tre sekunder før det recordet var. Så, sånn er med den saken. Nå er det en Geodude på nærheten. Ja, jeg ser det. Geodude. Fikk en som Ellen kaller den. En hårball. Dette er en hårball for det som lurer hva hårball er. Men nå tetter den. Nå spåner den hårball. Den er i 300 og kommer den nå bak deg, bare som du vet, Tobi. Den er i 300 common power. Og jeg traff den i hvert fall på første skru. Men det betyr jo ikke at jeg får den, ikke sant? Men det gjorde jeg. Så... Gratis Stardust. Det er deilig å få Stardust. Jeg har nesten 100 000 Stardust nå. Oi, Charmander. Der ser vi det. Skal vi stoppe over litt her da? Psyduck og Pidgeotto og masse. Og 408. Ja, du sa du hadde 100 000 Stardust? Nesten. Jeg er bare på 7000 Stardust. Ja, det er ganske mye det. Den her var jo ikke så høy, denne her lille saken her da, men... Den hadde 400. Min var 522. Ja, da fikk dere høyere med. 83 var denne på. Jeg bommer jo som bare det, da. Men 83 kommet power var denne her på, og... Jeg synes jeg får veldig lite Pokémoner for tida. Eller, jeg får ikke lite Pokémoner, får lave, sånn det heter, ja. Jeg merker at når jeg går, det er jeg ikke vant med, for jeg står jo på den Ninebotten, så jeg er jo skikkelig anpusten. Fordi jeg er jo lat, ikke sant? Og skal vi gidde å prøve? Vi kan prøve på denne Pidgeottoen. Eller Pidgeotto, sånn det heter. 495 common power. Jeg kaster ballen veldig dårlig. Jeg kaster vanlig, for da treffer jeg lettere. Nice kast. Ta syv, så får jeg 10 XP for bonusen. Den hopper ut. Nei, det gjorde den ikke. Det var... Ok. Den kan vi ta vare på. Og så har vi en Psyduck. Er den høy? Er den høy? Eller er den lav?
414. Ok, vi tar den. 414. Skruball, treffer den. Den har ikke så veldig mye bevegelse, den side-ducken der. Og den hopper ut. Og den står egentlig rett og slett, den er også stakna. Ok, da må jeg videre. Da har vi kommet opp til monolitten. Nå kommer en løper bak deg, Tobbe, igjen. Det er veldig viktig å samarbeide med han som filmer, fordi jeg går, jeg snakker og prater i ett kjør, mens kameraen han fokuserer på bildet, så han kan ikke alltid se hvor han går den. Men sånn er det. Kan du tenke hvordan jeg er det når jeg går med et stort TV-produksjonskamera? Akkurat samme måte. Så da går vi opp trapper. Vi går til, ja, vi går til høyre, vi. Nå er jeg på min 20. grateful på denne charmeren som du fanget i stad. 20 great. Han har brukt 20 great ball på en shaman. Nå var den høyere min nå da. Ja, den var på 522, men fortsatt. Jeg sikter på å finne den med 600 da. Fordi 600 shamaner, helst 700 da, men jeg tror ikke flaksen min er der. Nå spawner en side duck oppe ved monolitten. En side duck ved monolitten. Jeg snurrer på pokestoppet. Der, og se her, det er en slå på jo. Slå på. Slowpoke heter den kanskje. Åh, slowpoke? 705 var den her på. Jeg trenger en til, så får jeg slowbro. Det er bra. Den her er litt høyere. Åh, så bomma jeg da. Kom igjen. Slowpoke er altså en søt Pokémon. Den er litt søt. Den blir ikke noe pen. Det blir den ikke. Det spawner en Charmander. Det spawner en Charmander. Gjorde det? Ja. Hvis det er der, for eksempel. Jeg bruker en Berry, for nå synes jeg lenge siden jeg brukte en Berry. Ja, vi kjører en Great Ball, for jeg har 71 Great Ball. Så nå kan vi sløse litt Great Ball. Nei, Gris-Ivy er betatt, det har jeg tatt over på navnet på en skapning jeg fant i No Man's Sky. Sånn jeg kaller det, som sagt. Åh, der var en Charmander. Som jeg kaller det No Man's Sky Vision, da. Det spawner en Charmander. Den er lav, hvorfor får jeg så lave? Jeg fikk 154. 130 fikk jeg, da. Ok, vi prøver en skruball. Den skal jo så klart bokse bort dette, da. Den, da. Åh, herregud, det så ut som... Hvor høy var den da? Den forrige var 500 eller noe, men den her fikk jeg ikke ordentlig sett 40 eller noe. Ja. Og ikke mye. Den her kommer sikkert til å stikke av. Nei, kanskje ikke. Vi prøver igjen. Skal jeg prøve å telle da? 1, 2, 3? Ja. Ok. Nå kom det enda en slowpoke. En til igjen, ja. Det er oppe på pokestoppet der. Nei, jeg skal ikke ta den til. Nope, trynger. Dæven er bommet som bare det. Ok. Denne gangen, nå bruker jeg en Great Ball, så nå begynner jeg i hvert fall å få den. Jeg sier at det har snart gått 18 minutter, så jeg skal begynne å runde av denne videoen her. 18 minutter er det jeg har filmet blitt tatt opp i nå. Men når dere ser den, så er det rundt 10 minutter, tipper jeg. Rundt 10 minutter. Som dere sikkert så nå, så forsvant bildet, fordi telefonen min gikk i dvale. Så nå er det ikke noe bilde, så er det bare meg å snakke som bare det. Så jeg tenker egentlig hva vi avslutter her. Du het Magnus var det, og du var William. William. Veldig hyggelig å henge med de to herlige guttene. Vi har også noen andre som sikkert har ført oss i bakgrunnen her. Hallo! Uansett, jeg håper dere likte denne videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis jeg nå lurer på om du har fått noen kule Pokémoner. Sjekk ut min kameramann, som er nå en backup-kameramann som heter Tobby. Det er jeg også fin her nede. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det kan bli en del av linselusene. Så snakkes vi i en ny video. Hopp, hopp!